Hei, og velkommen tilbake til RBK Fan TV. Vi er kommet til det tidspunktet igjen at det er på tide å si våre tabelltips, og jeg har tenkt å dele mitt tabelltips med dere i dag. Jeg tror dette er et interessant et. Noen mener kanskje at det er en klar favoritt å ta gull, noen mener kanskje at det er klar favoritt å rykke ned. Men jeg tror det kan bli en veldig interessant sesong. Jeg tror det kan bli en del overraskelser i denne sesongen her. Så vi setter egentlig bare i gang. Jeg har en lista på telefonen her. Og vi setter egentlig bare i gang. Vi starter så klart med 16. plass, og så beveger vi oss oppover til 1. plass. Men før vi setter i gang, husk å abonnere på RBK Fan TV, og like videoen hvis du liker den. Det settes utrolig stor pris på. Ok, da setter vi i gang. 16. plass, der har jeg Jerv. Nyopprykket Jerv slo jo Brann i playoffen. Og det er egentlig grunnen for at jeg har den på 16. Jeg mener at denne plassen her burde egentlig vært Brann sin. Altså, kanskje ikke 16. plassen, det er ikke det jeg mener. Men at denne plassen som de har i Eliteserien burde kanskje vært Brann sin. For jeg mener at Brann var det beste laget i den playoffen. Men så tappte de til slutt på straffekonk så klart, og Jerv tok seg videre. Og er Eliteserien for første gang, hvis jeg ikke tar helt feil. Jeg tror det er første gang at Jerv er i Eliteserien, så fair play. Dette er nok den største sesongen i Jerv sin historie, men jeg tror nok dessverre det går rett ned igjen for Jerv. Vi beveger oss videre til 15. plass. Der har jeg Sandefjord. Sandefjord, altså de har jo flørta med nedrykkszonen hvert år, sånn egentlig. Men de har klart å holde seg. Det er mange som har liksom, jeg tror jeg har tippet dem ned hvert år helt siden de rykket opp. De rykket jo opp i 2019, og jeg er ganske sikker på at jeg tippet dem ned både i 2020 og 2021. Men jeg tippet dem ned i 2022 også, og denne gangen tror jeg at de faktisk rykker ned. De har mistet utrolig mange spillere. Jeg har det her. De har mistet Valles, eller Valles, eller hvordan man sier det. Wembangomo, han som er venstreback til Bodø-Glimt akkurat nå. De har mistet Norman Hansen. De har mistet, her står det Valles igjen, jeg lurer på om det er han samme, jeg tror kanskje. Kreuzrigler har de mistet. Og ikke minst så har de mistet Marti Cifuentes, treneren til Sandefjord. En undervurdert trener, vil jeg si. Jeg tror kanskje når han var i Eliteserien, en av Eliteseriens beste. Og han er i Hammarby nå i Allsvenskan, og jeg tror du kommer til å se det i Hammarby i år. Jeg tror Hammarby kommer til å være utrolig god i Allsvenskan i år. Og det er mye på grunn av Marti Cifuentes. Han er en fantastisk trener. Han var undervurdert når han var i Sandefjord. Han var en av hovedgrunnen for at de klarte å holde seg, og at de hadde veldig gode spillere. Nå har de mistet alt det jeg nettopp nevnt, så derfor tror jeg at Sandefjord, dessverre da, for Sandefjord sin del, rykk ned. 14. plass på Kvalik, der har jeg Hamkam. Hamkam, de hadde klart å holde seg hvis de hadde klart å beholde Kjetil Rekdal, Geir Frigård, Sam Rogers, alle de som har ført til Rosenborg, kanskje Christian Eriksen ført til Rosenborg også. Da rykk de hvertfall ned. Så Hamkam, de har mistet mye av suksessen de hadde i fjor. Og det er egentlig hovedgrunnen for at jeg sier at de rykker ned, eller ikke rykker ned, men får kvalik, og så får vi se hva som skjer i playoffen. 13. plass, der har jeg Odd. Nå kommer vi til det punktet i tabelltipset der det er veldig vanskelig å på en måte, jeg har egentlig ikke noe spesiell grunn for hvorfor jeg setter dem der og der, liksom. Det er ikke noe forskjell på 8. og 9. plass, liksom. Så det er egentlig bare, ja, altså det, det er ren gjetting, sånn egentlig, hvem som får mid-table. Så jeg kommer ikke til å bruke så veldig lang tid på disse lagene her. Men 13. plass, der har jeg Odd. Når jeg ser på laget, så synes jeg ikke de ser så kjempebra ut. Men det er fortsatt Odd. Det er et stabilt eliteserielag, og jeg tror nok de kommer til å holde seg uansett. 12. plass, der har jeg Ålesund. Det siste av de tre nye opprykket lagene. Ålesund, jeg synes de har ressursene til å holde seg. Så jeg tror nok at
de bør klare å holde seg. Lars-Arne Nilsen også en god trener, gjorde jo det veldig bra med Brann. Det var flere som trodde at Brann kom til å vinne ligaen i 2018 der med Lars-Arne Nilsen. Så jeg tror at Ålesund kommer til å klare seg helt fint og holde seg i serien. 11. plass, der har jeg Tromsø. Tromsø har flere gode spillere faktisk. Vi spilte mot dem i en treningskamp der vi tapt 2-1, og det er et bra lag, det vil jeg si. De har jo møstet Espejord til Bodø/Glimt til erkerivalen, det er jo ganske spesielt. Men flere gode spillere, jeg har skrevet ned noen, Mikkelsen, Kitolano, Yttergård Jensen, Kamansi, gamle Rosenborg-spiller, Syche, Kristiansund, så flere gode spillere i det Tromsø-laget, så jeg tror nok de kommer til å holde seg greit i Eliteserien. 10. plass, der har jeg kanskje en overraskelse for noen, men der har jeg Vålerenga. Sorry Vålerenga-fans, men jeg synes ikke Vålerenga har sett noe bra ut. De har sett verre ut enn Rosenborg. De har ikke sett bra ut. Og jeg tror nok Vålerenga er sånn, enten så er de veldig gode, eller så er de forferdelig dårlige. Og jeg tror nok denne sesongen her blir en av de sesongene der de ikke kommer til å være noe god. Dessverre for Vålerenga og fans, men de har sett svak ut i oppkjøringen. Men ja, det har sett svagt ut. To be fair, de har spilt mot ganske vanskelig motstand i oppkjøringen, som jeg egentlig ikke forstår helt. Hvorfor skal du spille mot bare lag som er bedre enn deg på papiret? Du bør spille noen sånne kamper. Det er noe jeg kan kritisere Rosenborg litt for, at vi spiller mot alt for enkle lag. Skulle man tro da, vi har jo tapt nesten hver eneste kamp, men vi spiller mot for enkel motstand som på papiret. Men Vålerenga, de spilte den kampen mot HamKam på Intility, og tappte jo den også, så de har spilt mot motstand de bør være sterkere enn mot, og tapt. Så det ser ikke bra ut. Og Vålerenga også er en sånn klubb, de egentlig litt liker Rosenborg, det er sånn, hvis klubben ikke leverer, så møter ikke fansen opp, det blir glissent på tribunene, det blir en dårlig stemning rundt klubben, og det, altså, det hjelper ikke noen heller, så jeg tror nok det blir en svak sesong for Vålerenga. 10. plass på Vålerenga. Haugesund, der har jeg 9. plass. Haugesund, jeg føler at de alltid er mid-table. Etter at Horneland for, så har de alltid fått mid-table. De var jo, når Horneland var der, så var de jo veldig gode. De var oppe på 4. plass og oppe i Europa der. Men etter at han for, så har de ikke fått det helt til. Men de er også mye bedre enn å rykke ned. Så mid-table på Haugesund. 8. plass, der har jeg Strømsgodse. Jeg synes Strømsgodse, jeg tror det kan være noe på gang i Godse, altså. Ikke noe seriegull, ikke noe Europa langt ifra, men mye bedre nedrykk, sånn de har vært i nærheten av de siste sesongene, og jeg tror Godse kan være god i år. Ja, ikke noe mer å si om Godse. Jeg tror han kommer til å være god, langt unna nedrykk, men ikke i nærheten av Europa heller. Midtable på Godse. 7. plass, der har jeg Kristiansund. Kristiansund er et lag som alltid er rett bak toppen. De klarer aldri å komme seg inn i Europa, men de er også mye bedre enn å rykke ned, og de er egentlig et midtable-lag. Eller egentlig ikke midtable, de er øvre halvdel, liksom. Men de er akkurat ikke god nok for å få Europa. De lagene over er for gode for Kristiansund, og derfor tror jeg de havner på 7. plass. 6. plass, kanskje en overraskelse for noen. Jeg har veldig trua på Sarpsborg. Sarpsborg, det er dem jeg har på 6. plass, altså. Stefan Billborn. Et navn som gjør at jeg har trua på Sarpsborg, og at de kommer til å være gode. Stefan Billborn. Jeg er utrolig stor fan av Stefan Billborn. Jeg ser jo mye av svenskene, ser mye svensk fotball. Hammarby er absolutt en av de klubbene jeg ser mest på, og jeg husker Stefan Billborn i den 2019-sesongen. Helt fantastisk. Hammarby burde vel egentlig vunnet ligaen det året. Spilte en helt fantastisk fotball, offensiv, veldig sånn, hvis vi slipper inn 3, så skår vi 4. Det er litt sånn Stefan Billborn er. Og ja, rett og slett, utrolig stor fan av Stefan Billborn, og derfor tror jeg Sarpsborg kommer til å komme på en 6. plass. Sarpsborg, litt det samme som, eller ikke litt samme som Vålerenga, litt det motsatte av Vålerenga.
supporterne i Sarpsborg veldig flinke til å møte på stadion, til og med når de spiller dårlig, men når de spiller bra, så er Sarpsborg et utrolig bra stadion, intimt stadion. Du får fansen tett på, og det blir veldig god atmosfære inn på der. Så hvis de kan få i gang noe der, så tror jeg Sarpsborg kan bli utrolig god i år. Det blir absolutt et lag å se opp for i årets eliteseriesesong, tror jeg. På femte plass plutselig når jeg så femteplassen min, så fikk jeg litt sånn second thoughts her. Og derfor tror jeg nå kanskje dere vet hvem jeg har suttet der. Jeg må faktisk tenke litt her, på direkten. Ok, dette er jeg som tenker med hodet, rett og slett. Jeg tenker ikke med hjertet når jeg sier det her. Hjertet mitt kommer alltid til å tro, og kommer alltid til å sette denne klubben her så høyt opp som mulig. Og jeg tror at vi kommer egentlig til å komme høyere opp. Jeg har virkelig trua på det. Nå sa jeg vel vi også, så nå røper jeg vel hvordan klubb det er. Men etter det jeg har sett i vinter, så kan jeg ikke sette denne klubben høyere opp. Og etter forrige sesong og alt sånt her. Men jeg har fortsatt trua. Veldig trua. Men jeg har jo søttet vårt Rosenborg på femteplass. Altså, jeg har to tabeller. Jeg har en tabell som jeg liksom har skrevet ned, som jeg leser fra eller sier opp til dere nå. Og så har jeg en til tabell. Der har jeg Rosenborg på tredjeplass. Så det er mer hjertet som prater. For jeg tror at vi kan klare å komme oss inn i Europa. Og hvis vi kommer oss inn i Europa, så inn i Europa igjen, så er det en veldig god sesong. En utrolig god sesong, hvis vi kommer oss inn i Europa. Femteplass kan være en god sesong det også, hvis vi ser tydelig forbedring i spillet og sånn her, noe vi ikke har gjort så langt. Men femteplass, det er lavt. Det er utrolig lavt. Det hadde vært utrolig skuffende hvis vi hadde på femteplass, men ja. Nei, det skal jeg sette oss på tredje eller femte? Jeg har trua på at vi skal komme på tredje, men samtidig klarer jeg ikke å se oss havne over en av de klubbene jeg har over oss. Nei, det er vanskelig. Det er vanskelig. Jeg skal lage en til video der jeg prater kun om Rosenborg. Det blir en sånn sesong-preview, en sånn svært preview der vi prater om alt før denne sesongen her. Og da skal jeg gå mye mer inn i dybden på hva det er som kan gjøre at vi plutselig har ham på femteplass igjen, og hva det er som kan gjøre at vi plutselig har ham på tredje. Eller enda høyere, hvem vet. Jeg har trua, og jeg håper vi altså, jeg mener at denne sesongen her, det er en vellykka sesong hvis vi får topp tre. Femteplass kan være godkjent i år hvis vi ser en klar forbedring i spillet. Jeg satt oss på femteplass. Fjerdeplass, Lillestrøm. Lillestrøm synes de har sett gode ut. De er fortsatt med i NM, og det er en ting disse fire øverste har til felles, at de alle er med i NM. Fått en veldig god oppkjøring, alle fire. Og Lillestrøm, Geir Bakke, Helland, Åsen, det er profiler i det laget, altså. Det er et bra lag, og jeg tror det blir vanskelig å slå Lillestrøm i år også. Men vi bør absolutt være ute etter hevn, for vi tapte begge kamper mot dem i fjor. Men Lillestrøm, fjerdeplass på Lillestrøm. Tredjeplass, der har jeg Molde. Molde også i NM, fått en god oppkjøring der. Men samtidig synes jeg ikke de ser like bra ut som de har sett ut tidligere sesonger. Sånn som de så ut før forrige sesong, da så de jo mye bedre ut. Jeg trodde de kom til å vinne ligaen i fjor, for jeg trodde jo ikke at Bodø Glimt kom til å bli så god igjen. Men jeg har Molde på tredje.
Litt også på grunn av Erling Mo. Jeg synes Erling Mo litt sånn... Det var litt sånn snakk, spesielt etter at de tappte den kampen mot Bodø-Glimt i fjor. Så var det veldig sånn, er Erling Mo egentlig god nok? Bør vi sikte høyere, liksom? Tenkte Molde-fansen da. Ja, Molde... Tredjeplass er vel greit for dem. Møst av OI har de også, så det er jo enormt mange mål. Så det kan bli en litt dårligere sesong enn det Molde-fansen er vant med. Men jeg setter her for Molde på tredje. På andre plass der har jeg Viking. Viking synes jeg ser veldig god ut. De har et veldig bra lag. Hvis de klarer å beholde Berisha også, så vil jeg si at de er... en av to gulv, sånn klare gulvfavoritter. Jeg har ikke Molde som gulvfavoritt. Jeg synes ikke Molde har vært så god at de bør være gulvfavoritt. Men Viking, hvis de klarer å beholde Berisha og klarer å få en motivert Berisha, en Berisha som vil spille for Viking og en Berisha som har lyst til å vinne gull med dem, så er Viking en gulvfavoritt. Absolutt. Så ja, Møsta Bell. Utrolig god spiller Bell, så klart, men jeg tror nok det skal gå helt fint, sånn egentlig. Vi har jo eksempler som Glimt, som møst halve lagene hver sesong, klarer å bygge seg opp hvert år. Molde har jo møstet OI, så ser hvordan de klarer å takle det. Men jeg tror det kommer til å gå bra. Og en av grunnene for at jeg tror Viking kommer til å gjøre det så bra, er fordi at det er en buss i Stavanger. Det er det. Så det i fjor høst, de var en av de få klubbene som klarte å liksom fylle stadion etter at det åpnet opp for hva er det jeg prøver å si? Etter at det åpnet opp for at det var lov til å fylle stadion igjen. Det ble en litt vanskelig setning det der. Så var jo Viking en av de få klubbene som klarte å fylle stadion igjen. Rosenborg var jo nærme i den Vålerenga-kampen. Det var vel den beste vi hadde. Men ja, Viking, det er en buss i Stavanger. Det er et bra lag. Gode trenere har nettopp signert ny kontrakt. Så jeg tror Viking kan gjøre det veldig bra i år. Og så er vi kommet til slutt, til førsteplass. Og dere vet jo hvordan klubben ikke har nevnt det nå. Bodø-Glimt. Bodø-Glimt. Jeg tror hvis man ikke putter Bodø-Glimt på første... så er man egentlig... Da tenker man veldig med hjertet, tror jeg, hvis du heier på en annen klubb, først og fremst. Og så har du kanskje gått litt glipp av hva de har holdt på med i vinter. Fordi at Bodø-Glimt har vært... det er ingenting å legge skjul på. De har vært helt fantastiske i vinter. Kommet mye lengre enn de fleste trodde. Celtic, jeg trodde de kom til å ryke ut. AZ Alkmaar, jeg trodde de kom til å ryke ut. Nå møter de Roma igjen i kvartfinalen i Conference League, så det er jo helt utrolig det de holder på med. Så jeg tror nok de blir seriemester for tredje år på rad. Det er ikke så mye mer å si, veldig bra lag, bra spillere. Og som sagt, Europa-eventyret snakker for seg selv. Så yes, Bodø-Glimt, førsteplass. Det jeg tror, rett og slett. Så det var mitt tabelltips. Jeg kan gå fort gjennom det igjen. Hvis dere har glemt bort hvem jeg sa først. 16. plass, Jerv. Sandefjord på 15. plass. 14. plass, Hamkam. 13. plass, Odd. 12. plass, Ålesund. 11. plass, Tromsø. 10. plass, Vålerenga. 9. plass, Haugesund. 8. plass, Strømsgodset. 7. plass, Kristiansund. Sarpsborg på 6. plass. Rosenborg på 5. plass. Lillestrøm på 4. Molde på 3. Viking på 2. Og til slutt Bodø-Glimt på 1. Så det er mitt tabelltips. Del gjerne deres tabelltips i kommentarfeltet ned forbi. Er dere enige i det jeg sier? Ja, et litt rart klipp her nå. Siste delen av videoen bare forsvant. Jeg setter og redigerer videoen, og den bare forsvant. Jeg vet ikke hvor den er, og jeg gidder heller ikke å lete etter den. Så derfor bare spiller jeg inn en veldig simpel outro her nå. Det jeg holdt på å si i hvert fall var jo at er dere enige med tabelltipset mitt, og del deres i kommentarfeltet. Det var det jeg holdt på å si. Så yes.
Abonner på RBK Fan TV hvis du ikke har gjort det enda. Lik videoen, det settes utrolig stor pris på. Og så snakkes vi i neste video, som blir det store sesongpreview. Vi velger å kalle det det. Så yes, vi snakkes i den videoen.